Visste du at Comax har vært en distributør på Dell Technologies i over 7 år? Hos oss får du tilgang til hele Dell Technologies sin portefølje, med alt fra Dell sine tradisjonelle laptoper og servere, til Dell EMC sin hyperkonvergerte infrastruktur. Vi bistår under hele salgsprosessen, med deal-registrering, oppsett av produkter, og vi leverer tilbudene ut i Excel-format, som er enkle å jobbe med. Lurer du på hvilke produkter som passer best for deg og dine behov? Snakk med oss i Team Comax.